Hei sammen, folkens. Velkommen tilbake igjen til Crash Landings. Så siste episode så var vi midt i å lage til en del av disse her pneumatic-greiene. Så vi skal da ha en laser assembly unit, to assembly unit faktisk, en platform og en assembly controller. Så for å få det så må vi hive disse her i dette badet her. Så nå skal jeg bare sikte meg inn her og trykke alt og så klikke på det. Så skal vi ta og se hva vi kan få ut av det. I tillegg så må jeg ha noe mat. Ok, det går bra. 100. Goodie. Så da skal vi la disse her få ligge der litt. Vi må bare passe på at de ikke ligger der for lenge. For da despawner de. Det vil ikke vi. Det har tatt oss lang nok tid på å få de sånn som de er. Skal vi se. Jeg har tatt vekk autopacken borte, for jeg er litt usikker på om han spiser opp diamantene også som vi prøver å få. Så derfor tenkte jeg at vi... ja, vi fjerner den enn så lenge. Bare for å være på den sikre siden. Skal vi se, det vi kan gjøre, vi kan hoppe ned i her, og så plukker jeg opp igjen og sjokolade der jeg kom. Skal ta og gjøre det vi. Der jeg kom 40%, noen som kom litt lenger, for jeg ler her. Eller jeg har vært nedi før. Skal vi se, jeg hiver resten ned igjen. Greit, da skal det nok bli... skal vi se, har vi fått noen diamant? Nei, vi har fått en emerald. Emerald. Men... ja, så vi trenger også en diamant til den her. Så det venter vi da på. Lagde vi til 1, 2, 3, 4. Vi kan lage til de fire her. Vi gjør. Skal vi se, du skal av. Og så skal de inn. Skal vi se, vi ser det på grafikken på kortet her når de er ferdige. Da får de, det ser ut som et sånt printkort. For de har også sett det. Det er noe med at det er mesteparten av dere har sett det, for det er jo i alt av elektroniske ting nå for tida. Så jeg håper bare det ikke er de spawner. Og jeg tror vi skal ha noen. Nå er det 7 stykker nedi her. Etter det jeg vet så trenger vi 1 der, 3 der, 4 da, 5, 6 og 7 stykk. Så det skal være nok. Så er det noen når det har begynt å bli ok. Der kom jeg inn til. Her, nå er alle sammen 7 stykk, yay. Men, da må vi til å lage. Skal vi se. Transistorer og capacitors. Så vi må ha 3 per. Og 3 ganger 7 er 21. Så da må vi ha, vi må ha 21 light seed. Skal vi se, det er den. Sånn. Og så må vi faktisk ha squid plant seed. Så må vi ha masse mer av. Så vi må da hente oss noe bone meal. Så vi kan herje med her. Ingen diamant enda. Greit å bare sjekke litt innom av og til. Så skal vi ha her borte en mulighet til å få squid plants. Jeg gjorde litt feil. Nei, hallo. Du skal ned i vattnet. 13. 6. 6. Skal vi bare kjøre på her litt, sånn at vi har litt seeds. For vi hadde 11 der borte, så vi trenger i hvert fall 10 til. Men jeg tror vi skal ha, vi skal vel ha det nå, tror jeg. Oi. Skal vi
se, vi har 21 her nå faktisk. Det er jo bra. Og da fikk vi plukket opp disse også, det er greit. Sånn da. Så da har vi der. Så vi har mer redstone. Vi har 21 redstone per. Her er ikke masse. Jeg vet ikke hvor mange vi trenger. Skal vi se, det er... Åh, det er mer enn nok. More than enough. Skal vi se, sånn. Vi trenger... Vi får 9. 9, 18, 27, 36, 45. Det var 5 stykker da. Som vi er sammen med. Så det får være nok. Så kan vi ta 3 vekk herfra. Ja, da skal vi ha nok til å få laget det her. Skal vi se, husker vi å ta ut? Nei, det gjorde ikke vi. Det har vi fått tatt ut. Før det despawner. Skal vi ha den. Skal vi ta bare late igjen her. Jeg tror jeg kjører halvparten først. Sånn at det ikke... Oi. Hvordan kunne jeg... Hva? Hva? Ja, selvfølgelig. Ja. 31-2. Purti-purti. Ja, vi ser. Selvfølgelig, det blir jo riktig. Nå skal det poppe opp. Sånn, sånn. Så skal jeg ha... 10. Så håper jeg at alt går bra her, at det er plass til at alt blir som det skal bli. Så skal redstone komme. Yay. Pop-ti-pop-ti-pop-ti-pop. Der var alt. Goodie. Da skal vi hive ut det. Skal vi ta den handen. Der kom den. Ja, da er det på vei ut. Sånn. 11. 11, 11. Det er bare for hvis det blir for masse inn i denne her, siden den er så liten, hadde vi laget et større rom på denne her, så tror jeg han hadde klart mer. Men siden det her er så lite nå, så kan vi bare ha så og så masse inn i, og jeg er ikke sikker på hva kapasiteten er. Jeg ser vi må ta og hente mer kull. For det var tomt. 8 stykker tar vi. Så få litt futt på det greiene her. Nå er det faktisk for lite. Hva er... Der kom deg. Men hvor er... My ingots? What? Der kom det, ja. Ok. Flott. Så må han bare komme opp dit, så skal han få laget til det. Hva trenger vi da? Da trenger vi. Vi har fått laget til deg. Skal vi ta disse her først da? Her må vi ha masse plastikk. Vi må ha masse sånn plastikk vi. Det har ikke vi så masse av, så det er en sak vi kan begynne på nå. Nei,
Der gjorde jeg en liten feil, men det får nå bare være. Nå vil jeg bare la alt vekse opp her, sånn at vi bare kan poppe hele greiene. Sånn. Å, der mangler vi en. Sånn. 28. Vi trenger i hvert fall 6. Hvordan blir det da? Her skal vi ha 3 stykk. Så det er 6, 12, 18. Gange 2. Og vi skal ha masse. Han får laget 3, ja. Gry. Så skal vi ta og hive inn her. Så vi må ha... Å, der er en liten endermann. Oi, hvor får du... Hvor får du... Ah, vi har 2 diamanter også. Kult. Where are you at, little spider, skal jeg til å si. Enderman. Her er han. Au. Jeg glemte å tenke at han er jo faktisk kanskje litt farlig for... Jeg kan ikke gjemme meg for han. And that's no good. Det ser ut til å gå bra. Jeg har gått over nå det. 21 der. Ja, takk. Jeg begynte å lure på om jeg ikke skulle hente ut den siste der. La det vekse igjen. Vi trenger masse ut av det her. Masse. 49. Jeg gidder ikke å regne meg frem til hvor mye vi trenger en gang før. Jeg bare lager en haug. Og så vet jo dere at jeg er fryktelig dårlig i haugrekning. Da har vi jo en del som vi igjen kan... Jeg vet ikke, vi skal lage en stack. En stack med blå plastikk. Å nei! Går det der nå da? Det vil jo ikke gå det. Det er nytt. I curse you! Tatt den ut. Kommer ut igjen her. Skal i hvert fall ha med disse. Off, on. Nå vil jo ikke han trekke inn her en gang. Fordi han er så full der nå. Håper ikke det, altså. Have I broke it? Yes, I have. Han prøver seg. Det går bra enda så lenge. Da fikk jeg nesten lyst til å... kaste det i trinn på han. Ja, for her ser dere, her er blitt for masse. Det er rett og slett det som er. Her er... Vi har puttet for masse i han. Fikk vi alt. Det gjorde vi. Så da må vi bare putte interfacen på igjen. Sånn. Ja, sånn.
Interface status none. What problems? Ja, jeg har sikkert satt det opp. Vi må... Ah, trangt og fælt her. Vi må gjøre sånn, tenker jeg. Så da får vi den interfacen. Import mode, yes. Så mister vi masse... Ah, jeg hopper ned her. Oi! Ja, 6 får være nok. Vi måste mista masse grejer där. Så då får vi ta och putta heller. Sånn. Så vi tar den off. Den ska in där. Så tar vi 32. Det må nog vara nok. Men vi ska ta så gå och lage till disse här andra. Disse printkorta våra. Hvis vi gjør sånn og sånn. Så har vi 7 printkort. Yay! Me like a lot. Gikk ikke det der heller. Seriously. No problems. Import. Ok, vi skal ta og vente til... Jeg må faktisk ødelegge igjen. Ok, du er bare mega i veien. Hvor mange kan vi ta da? 16? Jeg tror han helder deg der til han... Jeg får ikke se, han prøver å sende det inn, men han vil ikke. Why? Har jeg ødelagt noe her da? Ok, la oss ta ut... Der kommer det. Da skal han få lov til å... Den er off. Kjør en 16 til, se om det går. Kommer det? Nei. Oi! Åh, shit! Jeg har ikke fulgt med på temperaturen min. Wow. Sånn. Skal vi se. Men det kommer jo ingenting ut her da. Så her er et eller annet rart. Han vil liksom ikke kaste det ut. Nå skulle jeg hatt vinduet her bare for å sette den ned. Men det får noe heller på hver. For den er jo on. Den er jo på. Gikk det nå? Jeg tror det gikk. Yes! 22 stykk, greit. Så vi har fått litt... Vi skal ha det 7 der vi. Jeg tror faktisk jeg bare hiver inn på her, så ser vi hva som skjer. On, off. Jeg må bare
minutt og tid eller noe sånt, og man må komme opp til en eller vi må mer. Jeg tar med en stack. Skal vi se her. Så putter vi inn det vi trenger. Jeg trenger ikke for å springe frem og tilbake her. Men vi har deg, så vi kan egentlig begynne det litt da. Skal vi se, vi tar og lager den her først, tror jeg. Så den er jo veldig lett. Så vi må ha... Jeg tar med disse. Vi må lage mer compressed iron også. Ah. Det har jeg ikke tenkt på. Har vi masse iron? Ah, vi har litt der. Har vi masse her inne da? Jeg skal få lov dit. Vi har en del her da, så vi kan få gjort noe med. Her har vi masse døst, ja. Flott. Flott. Skal vi se, la oss lage noen sånne. Åja, her var jo faktisk kult. Skal vi bare gjøre sånn da? Så er det bronse. Den er grei. Men nå, folkens, må jeg faktisk bare si tusen takk for i dag. Så for å ha en fortreffelig kveld videre, folkens. Og tusen hjertelig takk for at dere så på denne episoden. Så snakkes vi på i neste episode. Ha det bra!